God sabbat til dere alle, og hjertelig velkommen her til Hønefoss kirke på denne vakre sabbatsdag, og godt jul også. Takk for musikken, og takk for fortellingen, og alt som har vært så langt. Vi gleder oss over denne dagen, at vi kan være samlet, og at vi kan tilbe Gud sammen, at vi kan minne oss om at Jesus har kommet til denne jorden for 2000 år siden, men også at vi kan huske at han kommer tilbake, som vi har synget om. Jeg synes denne fortellingen som Annelise hadde passet veldig godt til min tale som fortsetter nå, fordi jeg har gitt som titel til denne sabbatstalen, juletalen, «Har du åpnet gaven?» Og Annelise spurte jo den viktige spørsmål i slutten av det hun fortalte. Det er «Hva er den største gaven?» Og barna, de svaret riktig. Det er Jesus. Men spørsmålet er om vi har åpnet gaven. Mange som tenker over Jesus i disse tider, mange som leser julefortellingen om Jesus' fødsel. Og det er viktig å vite at Jesus har kommet inn i denne verden, men den enda mer viktige spørsmål er, har du åpnet denne gaven? Har du utforsket hva det egentlig handler om å være en etterfølger av Jesus? Det er det jeg har lyst til å si litt om, men la oss ha en bønn at Gud må lede oss samme her i dag. Himmelske far, vi takker deg for at vi kan være her. Vi takker deg for de sangene vi kunne synge sammen. Takker deg vi kan tilbe deg. Og jeg ber at du må sende din Hellige Ånd til å være sammen med oss nå. I det vi åpner ditt ord, må du åpne våre hjerter. Det ber vi om i Jesu navn. Amen. Jeg blir aldri lei meg av å lese. Er det noe problem med mikrofon? Skal vi se her. Det er bra. Da går det bra. Jeg blir aldri lei meg å lese evangeliene. Jeg elsker å lese gjennom Matteus, Markus, Lukas, Johannes. Og det er som fire portretter av Jesus. Fire forskjellige portretter. Og de er alle unikke på hver sitt måte. Det er to av de fire evangeliene som faktisk tar med en god del detaljer rundt Jesu fødsel. Og det er Lukas og Matteus. Markus han går rett inn i Jesus som voksen og som hans oppgave som frelser. Mens Johannes tas egentlig med helt tilbake til hvordan tingene var i begynnelse, og viser at Jesus er ordet som har kommet nå inn i verden. Men detaljer rundt hans fødsel finner man i både Matteus og Lukas. Og jeg tror at den mest leste kapittel i disse tider rundt jul, det må være Lukas kapittel 2. Det er liksom det som er kjent som juleevangeliet. Men jeg tror hvis Lukas var her i dag, så hadde han utfordret oss. Så hadde han utfordret verden. Jeg tror Lukas hadde utfordret verden med å si at jeg har faktisk sagt mer om Jesus enn bare at han ble født. Jeg har faktisk sagt mer om hva Jesus gjorde og hva han sa. Og hvis dere har Bibelen med dere, kan dere slå opp til Lukas evangeliet, kapittel 1. Og vi har allerede lest skriftlesning som er tatt fra Lukas kapittel 1. For jeg har lyst til å vise dere hvordan denne boken begynner. Hva legger Lukas som grunnlag for denne fortellingen som han kommer med? Historien om Jesus. Historien om Jesus' fødsel. Før han forteller at Jesus ble født i Betlehem, før han forteller om alle som så han og opplevde denne store begivenhet, før han forteller om the shepherds, hva sier man? Gjetene, som var på besøk, så skriver han dette i kapittel 1 og vers 1. Så sier han, mange har satt seg fore, og skriver ned i sammenheng en gjennomgang av de hendelser som har blitt oppfylt blant oss. De overgav dem til oss, de som fra begynnelsen var øyevitner og ordets tjenere.
Jeg fant det også rett ettersom jeg fikk full innsikt i alle disse begivenhetene fra begynnelse av, og skrive det ned for deg i rekkefølge, høyst ærete Teofilus, for at du kan få pålitelig kjennskap til den lære du er blitt opplært i. Så dette er et brev som Lukas skrev til en mann som het Teofilus. Det er litt interessant, for navnet Teofilus betyr den som er elsket av Gud. Eller kan også bety den som er en venn av Gud. Og jeg tenker på den måten at selv om det antageligvis fant en person som hadde det navnet, som fikk denne brev om Jesu liv, så har vi alle fått det brevet fra Lukas. Den har kommet med i Bibelen, i Det nye testament. Og vi er alle elsket av Gud, vi er alle venner av Gud. Så dette er et personlig brev som er skrevet til deg og til meg. Og Lukas gjør det veldig tydelig her fra utgangspunkt av dette brevet, at han har ønsket å gi en full oversikt om denne personen, Jesus. Det er litt interessant, fordi Lukas er den eneste i Det nye testament som ikke er jøde, som har skrevet en bok i Det nye testament. Han har faktisk ikke bare skrevet Lukas, han har også skrevet et annet bok. Og det er en bok som vi har studert sammen som menighet. Vi har brukt et helt år å gå gjennom denne boken. Og jeg håper du vet hvilken bok det er. Hvilken bok er det? Apostelsgjerninger. Og hvis du ser på Apostelsgjerninger kapittel 1 og de første versene, så er det veldig interessant, fordi det ligner på det som vi akkurat leste i Lukas kapittel 1. Når det kommer til Apostelsgjerninger kapittel 1, og opprinnelig så var disse to bøkene, de var samlet i Bibelen, så de kom liksom etter hverandre, for det er egentlig en fortsettelse av historien. For nå skal Lukas fortelle om de første kristne, og hvordan historien fortsatte etter Jesus dro tilbake til himmelen. Men la merke til hva han sier i det han nå begynner sine second volume. Han skal begynne den neste boken, men han ser også tilbake på hva han har skrevet allerede om Jesus. Og så sier han det følgende, Apostelsgjerningen kapittel 1, vers 1. Det første skrivet skrev jeg Teofilus, og han skriver igjen til Teofilus, den som er elsket av Gud, den som er en venn av Gud, til meg og til deg. Om alt det Jesus begynte å gjøre og lære, inntil den dagen da han ble tatt opp etter at han ved den hellige ånd hadde gitt befalinger til de apostlene han hadde utvalgt. Det er merket at han sier at han har fortalt alt Jesus gjorde og lærte. Lukas var opptatt av å redegjøre en historie, og legge ut en historie som skulle gi et bilde av hvem Jesus er. Og han trengte plass til dette. Han trengte tid til dette. Og derfor har han skrevet dette brev som vi kjenner nå som Lukas evangeliet, som har alle disse kapitler om hva Jesus har gjort, hva han har sagt, hvor han har vært, hvem han har møtt, og hva han har gjort for oss som mennesker i hans frelsesverk på korset. Lukas hadde vært begeistret hvis han var blant oss i dag, og hadde hørt at det er millioner av menneskene rundt omkring i verden som leser det som vi kaller nå for Lukas kapittel 2. Han delte det jo ikke opp i kapitlet, det kom senere. Han hadde vært begeistret for å vite at mange leser om hvordan Jesus kom i denne verden. Men jeg tror også samtidig han hadde utfordret denne verden. Men jeg har jo sagt så mye mer om Jesus. Ja, han kom inn i denne verden. Han ble født. Men han er en gave som du må åpne. Han er en gave. Hvis du bare la han være i denne kribben, så har du ikke åpnet gaven. Du må åpne gaven, fordi denne mannen som kom inn i denne verden, han snakket, han talte, han ga oss livets ord. Og derfor har jeg lyst til å ta dere til Lukas kapittel 2. Og i Lukas kapittel 2 så har du historien om Jesus som barn som ble født. Du har historien om gjetene som kom på besøk.
Du har historien om Marias lovsang og alt dette spennende som skjer rundt hans fødsel. Du har en spennende fortelling om hvordan Jesus ble tatt til tempelet til å bli dedikert, og hvordan Anna møtet han, og så etterpå er det Simeon som møter han. Og du har alt dette i Lukas kapittel 2, men jeg har lyst til å gå litt videre i Lukas kapittel 2. Og jeg har lyst til å lese noe som skjer i slutten av kapitlet. Fordi i Lukas kapittel 2, etter at Lukas har fortalt denne juleevangeliet, fortalt om Jesus som kommet inn i denne verden, så kommer vi til slutten av den kapitlet, og så faktisk skriver han det første som Jesus sa. Ikke det første som Jesus sa, han hadde sikkert sagt mange ganger mange ting før dette, men som Lukas skriver ned, det første Lukas skriver ned om det Jesus sa. Og dette skjer en god del år senere. Jesus er antageligvis 12 år her, og han blir tatt til tempelet av foreldrene sine for første gang. Og så er det, dere kjenner historien, så er det at de mistet han ut av øynene, og de visste ikke hvor han var, og de leter etter han flere dager. Og så finner de han i tempelet. Han stiller spørsmål til de religiøse lederne. Og i det de møter han, så står det følgende som Lukas skriver ned for oss i kapittel 2, vers 48 og 49. Da de så ham, ble de forundret, og hans mor sa til ham, «Sønn, hvorfor har du gjort dette mot oss? Se, din far og jeg har lett med smerte etter deg.» Vers 49. Han sa til dem, «Hvorfor leter dere etter meg? Visste dere ikke at jeg må være i min fars hus?» Men de forstod ikke det ord han sa til dem. «Jeg må være i min fars hus.» Jeg liker egentlig bedre hvordan det står på engelsk. På engelsk står det, «I must be about my father's business.» Jeg må liksom være, opptatt av min fars gjerninger. Man kan godt si at Jesus was on a business trip. He had some business to do. Han hadde noe oppfylle noe. Han måtte gjøre noe. Det var en oppgave han hadde når han kom til denne jorda. Og det er interessant, som en 12-åring, så var han allerede klar over dette. Jeg må være i min fars hus. Jeg må gjøre min fars gjerning. Jeg er her for en hensikt. Og den hensikt begynte nå å bli mer og mer klar for han. Du skjønner at du må fortsette å lese Lukas kapittel 2, fordi hvis du stanser halvveis i Lukas kapittel 2, så vet du noe om Jesus, men du har aldri hørt hva Jesus selv sa. Men ved å fortsette å lese historien, så finner vi ut at denne babyen ble til en gutt, og denne gutt begynte å forstå at han hadde en hensikt, han hadde en kall, han var i denne jorda for å kunne utføre noe. Nå begynner gaven å bli åpnet. Nå begynner gaven å virkelig blomstre. Og jeg tenker liksom i disse tider at det er så mange som leser om Jesus som barn. Men det er så få som leser hva Jesus egentlig sa, og hva han egentlig gjorde. Så gaven ble på en måte unpacked, unwrapped. Den er ikke åpnet. Den ligger der i krybben. Men det er en invitasjon til oss alle i disse tider, og ta imot den største gaven, og tenke over hvordan Jesus kom inn i denne verden som en baby, men også for å kunne åpne denne gaven, og oppleve kraften i å kjenne Jesus, og lese hva han egentlig har sagt til oss menneskene. Og her i Lukas, så leser vi om hva Jesus sa. Det første Lukas nedtegnet for oss, som Jesus sa, er at jeg må være opptatt med min fars gjerning. Jeg må være i min fars hus. Og jeg har lyst til å ta dere til en av de andre evangeliene, til å se hva de skriver om det første Jesus sa. Slå opp med meg til Markus evangeliet. Rett før Lukas, så har vi Markus. Og Markus, som sagt, har veldig lite, eller ingenting faktisk, om Jesus fødsel.
han går rett inn i det Jesus sa og det han gjorde. Derfor er det så godt å ha fire evangelier, for vi har fire portretter av Jesus, og hver evangelie er unikt på sitt måte med å legge fram noe om Jesus. Og i Markus evangeliet så leser vi her om det første som Markus nedtegner som Jesus sa. Markus kapittel 1, vers 14 og 15. Etter at Johannes var satt i fengsel, kom Jesus til Galilea og forkynte evangeliet om Guds rike. Og han sa, og jeg er så glad for at vi har evangeliene som forteller oss akkurat det Jesus sa. Vi har ikke bare en historie som sier Jesus gjorde det, og så reiste han dit, og så gjorde han det, og så gjorde han det, og så gjorde han det. Nei, vi har faktisk evangeliene hvor det sier han sa, og så er ordene som Jesus selv uttalte, de er nedtegnet for oss. Og det er kraft i disse ordene. Det er som en gave som nå blir åpnet. Denne babyen har vokst opp. Han er en kall. Han har en gjerning å oppfylle her på jorda. Og nå begynner han å snakke. Og hva er det han sier? Vers 15. Tidens fylde er kommet. Og Guds rike er nær. Omvend dere og tro på evangeliet. For en gave. For en gave som har kommet inn i verden. Tidens fylde har kommet. Vi har ventet på denne gaven lenge. Og det som jeg synes er så spennende er at når man utforsker Jesu ord om hva han sier om seg selv, så finner du ut at Jesus' historie kan ikke eksistere i isolasjon. Jesu historie om Lukas kapittel 2, om Jesus' fødsel og hvordan han kom inn i denne verden, kan ikke eksistere for seg selv, fordi dette er noe som menneskene har ventet på. Det står Jesus sier selv, tidens fylde er kommet. Og når man ser det gamle testamentet, ja, så er jo hele det gamle testamentet en forventning, det er en profeti om det som skal komme. Hvis man skal oppsummere det gamle testamentet, så kan man si det er løftene som blir gitt. Og hvis man skal oppsummere det nye testamentet, så kan man si det er løftet som blir oppfylt. Hele den gamle testamentet, fra første Mosebok til Malaki, er det på norsk? Så er det en forventning, det er en profeti. Man venter på den som skal komme, og så kommer han. Og så kommer han. Og så ligger han der. Så ligger han der i en stall. Han er født, han har en gave. Men så er det at man begynner å se hvordan denne gaven, den begynner å vokse. Og den begynner å si ting, og den begynner å gjøre ting. Og i det vi utforsker Jesu liv som en gave, og vi tar imot hans ord i vårt liv, så ser vi at vi er del av en større historie også. For dette er ikke i isolasjon. Det er noe som har blitt sagt før, men det er noe som kommer til å skje. Det er frelsens historie som utfolder seg foran våre øyne. Og Jesus sier, tidens fylde er kommet. Alle profetiene er nå ved å gå i oppfyllelse om denne Messias som skulle komme. Guds rike er nær. Jesus skal introdusere en ny måte å være menneske på. Han skal introdusere en ny måte å leve på. Men den måten, den innebefatter noe. Han sier at vi må omvende oss. Og omvende oss er å snu oss vekk fra noe og snu oss til noe. Omvendelse har to dimensjoner. Det er å snu seg vekk fra synd, og det er å snu seg til Gud. Amen. Og det er en kall som vi får her gjennom Jesus' egne ord. Det første Markus velger å nedtegne det Jesus har sagt, er at tidens fylde er kommet, tro og Guds rike er nær, omvend dere og tro på evangeliet. Tro på evangeliet, historien om Jesus, den største gaven som er gitt til menneskene. Vi leser julefortellingen i disse tider, og vi gjengir hvordan de kjente detaljer i fortellingen utfoldte seg,
Men jeg vil oppfordre dere i denne julen her i 2022 til å strekke deg lenger, til å gå, til å ta et ekstra steg, og ikke bare lese om det som er fortalt om Jesus, hvordan han ble født, men faktisk å åpne denne gaven Jesus er, og se hva han har sagt, og hvordan hans ord har forvandlende kraft i våre liv i dag. Amen. I Markus evangeliet, videre i samme kapittel, i kapittel 1, så står det veldig interessant om hvordan Jesus oppfattet denne oppgaven han var kommet til å oppfylle her på jorden. Han hadde vært et sted, og han hadde forkynt hele dagen. Han hadde kastet ut demoner. Han hadde helbredet menneskene. Menneskene så at, ja, han har virkelig kommet. Dette er den som vi har ventet på. Og så hviler han noen timer. Og så er det at mange kommer til han, og de forventer på nytt at han skal gjøre de samme tingene han gjorde dagen før. Og så sier han noe interessant i Markus kapittel 1. Og la merke til vers 37 og 38. Der de fant ham, sa de, alle leter etter deg. Men han svarte, la oss gå til byene her omkring, så jeg kan forkynne der også, for det er derfor jeg er gått ut. Dette er min kall. Dette er hensikten med at jeg har kommet til denne jorden. Det er for å forkynne evangeliet, til å gjøre kjent at Gud er nær, at Gud er iblant oss, at Gud har en plan for menneskene. Jesus kunne gjort mange beundrelige ting, og det gjorde han. Men han er tydelig på hva oppgaven hans er, først og fremst. Og det er å forkynne denne budskap om Guds godhet, at Gud er blant menneskene, at en kall til å omvende seg fra det gamle liv, og ta imot et nytt liv i han. Det er hans ord. Det er den gaven han ønsker å gi til hele verden. Og jeg elsker hvordan, når man ser hvordan Jesus gikk fram, hvordan han var tydelig på det som var aller viktigst for menneskene. Og det er ikke lenge du skal lese i noen av evangeliene før du ser hvordan Jesus er fokusert på det aller viktigste. Og her i Markus evangeliet så kommer det veldig tydelig fram allerede i det andre kapittel. For i det andre kapittel så leser man om det miraklet som Jesus gjør med en mann som var lam. Han kunne ikke gå, men han hadde fire venner da som skulle hjelpe ham. Og så er Jesus i et hus hvor han underviser, og dere kjenner kanskje historien, så begynner å røre seg noe der oppe. Og taket blir åpnet. Og disse fire, de vil sørge for at vennene deres skal bli helbredet. Så han kommer gjennom taket, og han kommer ned og er der i huset nå, og Jesus står overfor han. Og la merke til hva Jesus sier. Vi er i Markus kapittel 2. Og la merke til vers 4 og 5. Markus kapittel 2, vers 4 og 5. Siden de ikke kunne komme i nærheten av ham på grunn av folkemengden, tok de av taket der han var. Og da de hadde fått lagd et hull, fyrte de ned sengen den lamme lå på. Vers 5. Da Jesus så deres tro, sa han til den lamme, «Sønn, dine synder er deg tilgitt.» Dine synder er deg tilgitt. Den største gaven, Jesus, kom inn i denne verden. Han vokste opp, og så begynner han å utføre mirakler og forkynne evangeliet, og så begynner han å tilgi synd. Nå var det jo sånn at det var noen religiøse ledere som var til stede, og de blir rasende. Og de sier, ja, men det er bare Gud som kan tilgi synd. Som er selvfølgelig hele poenget, for Jesus er Gud. Immanuel, Gud blant oss. Han er Gud i kjøtt. Han er Gud som er blitt menneske. Han er den største gaven, for her er Gud blant menneskene. Og det er bare Gud som kan tilgi synd, det er helt riktig. Og derfor kan Jesus tilgi synd. Og han også helbreder denne mannen. Men ved å tilgi synd først, så viser han hva den største behovet av denne mannen egentlig var.
denne mannen tenkte, min største behov at jeg får gå igjen, for jeg lam. Men Jesus sier, jeg tilgir deg dine synd. Den største behovet møtt. Og så at han møter også det andre behovet, og mannen ble helbredet. Mange av oss har tankene med hva vår største behov i livet. Kanskje du tenker, min største behov at jeg får en jobb. Kanskje du tenker, min største behov at jeg blir gift. Eller at jeg har største behov at jeg kommer bort fra den jeg gift med. Jeg håper ikke det tanken. Min største behov hvis jeg kunne bare reise dit. Min største behov hvis jeg bare kunne bli frisk. Min største behov, det mange ting som vi tror viktige. Men Jesus gjør det tydelig, når han kom inn i denne verden, så gjør han det veldig tydelig hva vår største behov Og faktisk så det samme for oss alle. Og det tilgivelse fra synd. Det en ny begynnelse. Hvor vi kan si, ok, min synd har blitt tillit. Det som jeg har gjort imot Gud, det lagt til side. Det borte. På grunn av hva Jesus har gjort for meg. Og nå jeg tillit, jeg renset. Og nå kan jeg leve på en ny måte gjennom hans kraft. Det en gave som Gud gir til denne verden. Og den gave, den kommer gjennom Jesus og hans ord. Hans ord. Hans ord utrolig viktig. Jeg vet ikke noen ganger om dere har hørt denne uttalelse. Jeg har hørt en del ganger på engelsk faktisk. Noen som har sagt det sånn. Preach the gospel, and if necessary, use words. Har du hørt den? På norsk, forkynn evangeliet, og om nødvendig, bruk ord. Hvis vi hadde spurt Jesus om det, så tror jeg Jesus hadde svart, det nødvendig å bruke ord. For han brukte ord. Han brukte mange ord, og hans ord viktig. Jeg skjønner på prinsippet med denne uttalelse, og den høres på en måte litt sånn, det høres fint ut, men egentlig den ikke helt riktig. Fordi evangeliet, den skal vises, ja, men den skal forkynnes. Amen? Den skal også forkynnes. Det et budskap som verden trenger å høre. De trenger å se det også. Men de trenger også å høre det. Og de to ting går sammen. Man kan ikke separere disse tingene. Så Jesus, hvis man hadde spurt Jesus i dag, ja, kan vi bare forkynne evangeliet gjennom handlinger uten ord, så tror jeg han hadde sagt, ja, men se på hvordan jeg gjorde det. Og hvordan Jesus gjorde det? Han talte ord. Ja, han helbrede. Ja, han var til stede. Ja, han møtte behov også av denne lamme mannen. Men han talte ord, og disse ord de kom ovenfra. Det var Guds ord, gjennom et menneske til oss. Og det de samme ordene som vi kan ta og si, vet du hva? De ordene som Jesus har talt, har jeg lyst til å gi videre til andre rundt meg. For det en gave. Det livets ord. Og disse ordene, de skal ikke vende tomt tilbake til Gud. Når de utgår fra Gud, så gjør de noe, for de har kraft i seg. Det skapende kraft i Jesu ord. Amen. Har du pakket åpne denne gaven? Eller ligger den fortsatt i kribben? Den julegaven, den største julegaven, den største gaven noensinne, Jesus. Ikke bare som baby i kribben for 2000 år siden, men Jesus som talte. Jesus som Gud som blir menneske, og som faktisk sa noe. Og hva sa han? Din synd tillit. Hva sa han? Reis opp. Hva sa han? Jeg gir deg en ny begynnelse. Hva sa han? Omvend dere. Hva sa han? Guds rike har kommet. Disse ordene en gave til oss menneskene her på jorda. La oss utforske denne gaven. La oss åpne denne gaven. La oss ta imot alt Gud har sagt og alt han har gitt. Skal vi be sammen. Himmelske far, vi takker deg for den største gaven du noensinne har gitt til denne jorden. Deg selv. Takk Jesus at du har kommet inn i denne verden som et menneske, som en av oss. Men takk Herre, at vi ikke bare har en fortelling om en baby i en kribbe for 2000 år siden, men takk for at du vokste som en mann, og at du talte ord som forvandlende ord. Og vi ønsker å ta imot denne gaven
av dine ord, livets ord. La dem ha den forvandlende kraft i våre liv i dag. Hjelp oss å åpne denne gaven fullt og utforske denne gaven, slik at du kan gjøre i oss det vi ikke kan gjøre for oss selv. Vi takker deg, Herre, på denne sabbatsdagen, at vi kan bli minnet om din skapende makt, og må den skapende makt bli sett og opplevd i oss alle. Det er vår bønn i Jesu navn. Amen.